Det her er Amund og Andreas som sykler i Alpene. Og det her er de som hjelper oss å dra på tur. Alpene er noe spesielt. For min del så startet hele sykkeleventyret her nede. For mer enn 10 år siden, da jeg dro på roadtrip for første gang, og det åpnet seg opp en helt ny verden med tanke på hva slags turer man kan gjennomføre på en stisykkel. Så denne sommeren la vi en plan. Vi ville prøve å dra ned og sykle de samme stiene som vi startet med, for å se hvordan opplevelsen av de var i dag. Men mye har forandret seg. For eksempel så får man faktisk litt utbytte av å se på filmene fra syklingen i etterkant. Noe som ikke helt var tilfellet for 10 år siden. Samt at jeg innser at selfiestang kanskje ikke har holdt seg så godt. Men det som har holdt seg er min fascinasjon for storfe, som åpenbart er en vedvarende interesse. Og så er det jo sånn at i takt med et økende antall Evox-sekker, så har også grunnformen til deltakerne blitt betydelig bedre. Så denne gangen ønsket vi å sykle det meste selv, i motsetning til da vi gladelig brukte heis i gamle dager. Så flere høydemeter på syklen og lengre dager med andre ord. Og det ble klart ganske tydelig at de stiene vi syklet for mer enn 10 år siden fortsatt holder verdensklasse den dag i dag. Og denne gangen kunne vi dokumentere det også, så nå blir det ikke bare våre ord.
Innledningsvis hørtes det kanskje ut som jeg var kritisk til Norge som friluftsnasjon, men det er jeg absolutt ikke. Vi klarer oss jo ganske bra med tanke på fjell, skikjøring og fjorder og sånn, men akkurat når det kommer til stisykling, så vil jeg si at Alpene ligger noen hakk foran oss. Og så er det jo mer enn bare syklinga som er spesielt med Alpene. Det handler jo om hele atmosfæren, både i form av kulturelle severdigheter, men også knyttet til de gode mulighetene til å finne kulis, noe som historisk har vist seg å fungere godt som verktøy for å komme i kaloribalanse. Og så er det jo stemning etter en lang dag i fjellet og sykle ned til en liten by, hvor vi søker oss frem til den beste pizzeriaen, for deretter spise i fred og ro med godt selskap. For disse turene skal det ikke bare være slit. Det er tid til avslapping, og ikke minst humor mellom slagene. Jævla disse. Perfekt, det er sånne øyeblikk vi må fange på film. Og vi har jo en tradisjon om at fokuset alltid skal være at vi jobber som en gruppe og hjelper hverandre, og så kommer individuelle behov som nummer 2. For min del så er egentlig syklingen bare et redskap for å skape opplevelser og minner, og så går resten egentlig av seg selv.